alle drømmer jo om å kunne helbrede andre mennesker, sant? Det er noe som alle drømmer om. Jeg har drømt om det selv, sant? Jeg vet hva du vil si, sant? For hvis ikke du kan helbrede på en måte grunn, altså symptomene, altså, hva var det som gjorde at du ble syk? Altså, hva var det som gjorde at du ble forgiftet i utgangspunktet? For jeg vil på en måte ta litt lenger og så si at, og sånn som jeg sier til mine pasienter eller mine folk da, at du er egentlig ikke syk. Du er bare smittet. Du er smittet av samfunnet. At sykdom er egentlig ikke noe som heter. Altså, det er ingenting som heter død heller, hvis du tar virkelig langt da. Og så når du har levd en stund utenfor Matrix, sånn som meg da, og ikke har noe, ikke har noen som helst samfunnsplikt, sånn der plikter da. Jeg skal ta, altså, jeg har en trygd som jeg får da, og den trekker jo de bare små julinger. Sitter ikke hjemme med mer enn 17-18 000. Og det er bare å kjøpe en cannabis for oss i givet. Ellers jeg lager olje for givet. Det er ikke så klarsynt at jeg vet hva som skjer der fremme. Altså, om jeg har vært ute av Bergen kommune for å hjelpe en eller annen sånn, så har jeg måttet betale det selv. Jeg måtte ta kostnaden selv. Det har kostet meg å ordne sjåfør og alle disse tingene. Men jeg vet at jeg får de refundert. Om jeg ikke får de refundert av staten eller alltid refundert på en eller annen måte, en eller annen gang. Sånn. Altså, jeg driter i pengene, for å si det sånn. Det er ikke pengene som styrer meg. Og der har du forskjell på det som meg og mange andre i samfunnet. Folk lar seg styre av pengene, sant? Og så forstår ikke de at det her med dæmoner, hvordan dæmoner påvirker oss, lokker oss inn i fristelser og sånt. Ergo så er det veldig mange som tar imot de pengene da, uten å helt forstå hva haken er for noe, sant? Altså at det sitter folk bak som tenker at de skal få noe igjen for disse pengene, sant? Det kommer helt an på hvordan andre folk der ute tenker. Og mange ganger jeg har hatt det så hett rundt ørene på meg at jeg har bare måttet stole på englene, at de putter tankene inn i hodet på rette vedkommende når det trengs. Sånn at jeg klarer å komme ut av de forskjellige situasjonene i livet, sant? Fordi at jeg har vært inne i en del hevige situasjoner der det har sett veldig, veldig, veldig mørkt ut. Jeg måtte kjempe meg ut av det, sånn, med livet som innsats. Og det er når du gjør, altså når du liksom gjennomgår en del sånne tester, for at du blir testet på veien opp. Gud vil teste deg for å se om du er verdig som en, som vi sier, så det er jo egentlig bare en sinnstilstand. Alle er jo messiaser, hele planeten er messiaser, så det er så enkelt som at tar du guddommelige valg, så havner du i lyset og bryter din messias, sant? Tar du negative valg, så tar du valg, basert på frykt eller noe sånt, vel, da dør du. Sånn at det er der, på en måte, man skiller Clinton, eller man skiller bare de svake og sterke, da. Og du må gutse deg ut av meg, sånn som du må tøffe deg ut, du må være tøff for å komme deg ut. Så jeg bare vet at jeg skal til lyset, jeg skal til evig liv, og jeg kan ta med hvem som helst, som men de må vise seg verdig overfor meg.
meg som bestemmer. Liksom, det er meg som kan si, ok, nå er du utlært. Nå er du utlært, guru, sant? Men altså, jeg er ikke utlært selv en gang, hvis du skjønner. Altså, jeg har masse å lære, sånn sett. Ikke om healing av kropp, men altså, jeg tenker på det er mye magi som gjenstår å lære, altså, det finnes spells som vi kan bruke, men det er veldig, veldig mye som er farlig, altså, det er veldig lett å bli fanget i dæmoners makt, sånt. Sånn at, så lenge folk lever inne i 3D, så går de støtt og stadig på sånne der dæmoniske ting, at det er når du reiser ut av 3D, altså flytter ut av 3D og gir fra deg alt som er, har vært sånn, og lever en par år utenfor, det er da du kan sitte og liksom se ting så mye lettere, sånn. Og så merker når folk kommer til meg, så merker jeg om de har en eller annen sinnssyk tankegang, eller om de har et eller annet sånn, de skal bli kjendis, de skal bli sånn og sånn. Det som jeg kan hjelpe folk med følelsen av verdighet, sant? Jeg kan lage glass med olje for en billig penger, så folk kan helbrede seg selv med sånt og sånne ting. Det går på følelsen av verdighet, altså føler du deg verdig til å trå på denne planeten? Har du reddet noen liv og liksom... Vet, det er også for en guldklokke bare du redder ett liv, sant? Og min liv har jeg reddet da. Tusenvis. Vet ikke. Jeg har i hvert fall advart folk. Så det er opp til de selv å redde seg selv, sant? Altså... Og det har jeg sagt til politiet også. Det dere skal bry dere om, det er... Dere skal se på alt det som jeg har gjort. Alt som jeg har fått til. Alle folkene som jeg har prøvd å helbrede, det blir tusenvis, jeg har sagt til dem. Og det er det dere skal bry dere om. Dere skal ikke bry dere om jeg har gjort sånn eller sånn eller sånn, og negativt. Dere skal tenke på det positive. Og begynne derfra. Og da sa jeg til dem. Da blir jeg opphøyet som en gud for det jobbet som jeg har gjort. Og det er det dere har forholdet dere til. Tilbe meg som en gud. Så ikke, det er ikke det med det. Det er da de dør, sånn. Og det er ikke alle venner som jeg kjenner, sånn som har det i seg at de er i stand til å tilbe sannheten og lyset som meg, da. Altså, de anerkjenner ikke meg som Gud. Fordi at de er en gjeng med Satans disipler, sånn. Sånn er det bare. Den som ikke viser meg kjærlighet. Vel? Altså, den som ikke tror på meg, og viser meg at de har en følelse av verdighet inni seg selv, da. Vel, de kommer ikke til å overleve. Det er sånne folk som jeg ser på som en gang med Satans disipler. Nå er det opp til de å bevise seg overfor meg. Takk til dere som deler, spesielt Mylis. Love you. Hei da.